Olje og gass, det har gitt oss mange arbeidsplasser og selvfølgelig store inntekter. Men nå har jo denne næringen her blitt så enormt dominerende at den suger all annen oksygen ut av rommet. Det blir vanskeligere for andre næringer å få tak i folk, kapital og etter hvert også strøm. På den måten så kveler vi nye initiativer, nye arbeidsplasser og ny teknologi som vi trenger. Men hva er svaret på dette? Jo, det er jo en grønn næringslivspolitikk. En som skaper nye arbeidsplasser i hele landet, og som sikrer oss gode og trygge lokalsamfunn. For å få dette her til, så kan vi altså flytte skattefordelene fra oljebransjen og over til de nye næringene, de grønne næringene. Enten det gjelder skipsfart, eller det gjelder havvind, eller det gjelder annen klimateknologi, så er det faktisk sånn at Norge kan skaffe seg et helt nytt industrieventyr om vi virkelig tør å satse. Vi kan også investere stort i naturbaserte næringer, som for eksempel miljøvennlig havbruk eller treforedling. Så kan vi skape enormt mange nye jobber innenfor reparasjon og gjenbruk, og lage en ordentlig kretsløpsøkonomi. Det er ingen grunn til å henge med hodet når vi etter hvert skal avvikle olje- og gassindustrien og skaffe oss nye næringer. Det er enormt mange muligheter til å skape nye, spennende jobber over hele landet. Vi får et mye mer mangfoldig næringsliv, vi får mange flere bein å stå på, og det er sånn vi skal sikre inntektene og tryggheten til de som kommer etter oss.